Togtopper på teppet hos samferdselsministeren. Forbudet mot sexkjøp kan tre i kraft fra nytt år. Rikshospitalet kutter 117 millioner kroner øreoperasjoner i fare. Sykehusdirektør Åge Danielsen ved Rikshospitalet vil i morgen foreslå kutt for 117 millioner kroner i styremøtet. Ja, Danielsen er selv i hardt vær på grunn av sykehotellet som er under bygging, men det tilsette sier det har full tillit til direktøren. De ansatte her har vært for effektive og behandlet for mange pasienter. Nå kommer kuttene ved Rikshospitalet. Det vi nå kutter ut av behandling, det er delvis en type behandling som pasientene ikke kan få andre steder i Norge. Ledelsen ved sykehuset foreslår følgende kutt. Kirurgisk klinikk 37 årsverk. Hjerte- og lungeklinikken 26 årsverk. Medisinsk klinikk 19 årsverk. Øre-nese-halsklinikken 13 årsverk. Et omstridt sykehotell står også på dagsorden, et prosjekt som startet uten formell godkjennelse. Flere politikere mener nå at sykehusdirektør Danielsen bør gå av. Ja, de ansatte på Rikshospitalet har full tillit til sykehusdirektør Åge Danielsen. Alle fagforeningene stiller seg bak støtteerklæringen. I morgen får vi vite om sykehusdirektøren fremdeles har styrets tillit. Lyden på TV-en har blitt til en grøt for Ulf Nagel. Jeg har nå i litt over et år vært klar over at det er i ferd med å bli døv. Han venter på å få operert inn et øreimplantat på Rikshospitalet. Etter ett år på venteliste er han fortsatt nummer 60 i køen, før han kan få hørselen tilbake. Da kan jeg jobbe igjen. Jeg kan yte og bidra til felleskassa, i stedet for å være en belastning. Jeg vil få tilbake livet mitt, rett og slett. Men kanskje venter han forgjeves. Rikshospitalet er de eneste i landet som opererer inn slike såkalte cochlear-implantater til voksne. De nye kuttene vil være kroken på døra for slike operasjoner, mener avdelingssjefen. Det innebærer i prinsipp at vi ikke kan fortsette med cochlear-implantatverksomhet, vare seg hos barn eller voksne. Ja, for oss i Hørselens Landsforbund så er dette rett og slett sjokkerende. Det er jo slik at myndighetene og helseministeren så klart har bestilt at alle døve barn og voksne som ønsker hørselen tilbake skal få det. Så det er jo en slag i mellomgulvet på de som er døve, og det er jo også en provokasjon mot helseministeren, slik vi tolker det. Han hadde et håp om å snart kunne selv høre når hans egen sønn ropte pappa. Nå er alt uvisst. Jeg må se fremover. Jeg må bare bite tennene sammen. En dag må jeg få den operasjonen, sånn at jeg kan ta meg sønnen min på en ordentlig måte. De marsjerte taktfast ansatte ved Aker sykehus.